Nå når snøen er kommet til Haugalandet, så setter en jo pris på at det blir brøytet, gjerne både langs våre veier og fortauer. Men salting på fortauene, det er det ikke alle som synes er like greit. Så jeg er veldig skeptisk til den saltingen som foregår på fortauet, med tanke på hundene. Jeg skjønner det jo litt i forhold til menneskene, for det er klart at det gjør det mye lettere for oss å gå på fortauet når det ikke er snø, men for hundens del pass på. Ja, jeg kunne tenkt meg litt sånn som de gjorde før. Det fungerte jo. Altså, de brøyta og så hadde de stein eller grus da, på veien, og det har jo fungert. Så jeg er blitt ganske paff på at de faktisk begynte å salte på fortauene. Det som er problemet på hundene er at det er tære, for de går jo med rene huden rett ned på saltet, og det gjør at de blir sårbeinte. Så det er også viktig å følge med på det. Skal en ut på tur med hunden i snøen, så er det heldigvis hjelpemidler å få om en vil unngå såre labber. Da er det egne som blir kalt for potesalver, som en kan bruke. De inneholder ikke vann, så det gjør jo at det fryser ikke på labbene. Og det gjør jo at du får en beskyttende hinne mot saltet. Pluss dette med at snøen nå heller ikke får sette seg fast i pelsen under labbene. Jeg selv som har labrador som er korthåret, jeg bruker å smøre. Og ser jeg at de er kalde eller blir rødbeinte for det, veldig sjelden, så bruker jeg potesokk. På fjell og sånt, på ski, så har de potesokker på seg, uten tvil. Ja, og så er det dette her å være flink og belønne, sånn at den får lagt den positive tingen rundt det. Hunder er ganske enkle, sånt. Ting skal være positive, det skal gi noe til dem, og da synes de at det er ok, de vender seg veldig fort til det egentlig. Så pass på det, ikke kjeft på hunden om du tar på en potesokken og begynner å skape seg. Ikke kjeft på den, men belønne den når han går som normalt. Viktigt. Er det noen man tenker på når man skal skaffe sånn sokker til de der? Altså det er vel viktig kanskje at de er rett størrelse og så videre? Ja, det er kjempeviktig. For kjøper en for små, så vil den jo, det vil jo gå inn på denne blodsirkulasjonen som hun selvfølgelig er viktig å holde. Så den skal ha en potesokk som er litt store, men sitter godt, så den ikke glir av med en gang selvfølgelig. Så den må stramme de inn. Men når den strammer inn nå, så er det viktig at den ikke strammer for mye, for da vil jo hindre blodet som går ned i labbene. Så bruk en finger og to mellom borrelåsen, stramt til, da sitter det som regel veldig greit. Og det er ikke bare hundene en må være ekstra obs på nå som snøen har kommet. Og husk kattene som egentlig er ørkendyr. Pass på at de har det varmt. Hvis de vil være inne, la de være inne. Hvis de ikke vil inn, så lag til noe på utsiden som er godt og varmt for kattene. Kanonviktig. Ikke glem katt er ørkendyr.